Faltou 150. Da er kameraet i gang. Kommer alle med bak hjelm? Tenk ut på denne, tenker jeg. Da slipper du i hvert fall lastebilen noe for mye. Ja, så er det han lurer nok litt. Han tenker ikke faen om de Audiene her og går dårlig, altså. Mye kanskje de fleste er ute av stasjonen nå, men. Veldig mye lys på i hvert fall. Ja, det er 78 i sted, så merker jeg å kjøre med sol på bakgrunnen.